Velkommen. Vi skal i denne filmen se på volym av omdreiningslegemer. Og resonemanget her ligner litt på den resonemanget vi hadde når vi regnet ut volymet av en kule. Vi kan jo tenke oss først at vi tegner en funksjon. Og vi kan godt ta en enkel funksjon. X pluss 2. Og så lar vi den funksjonen her være gjeldende i intervallet fra med x lik 0 til og med x lik 4. Hvis vi da tegner den her i et koordinatsystem, så ser vi at dette er jo en rett linje med stigningstall 1. Skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, og 6, så 1, 2, 3 og 4 merker vi langs både x og y-aksen. Og hvis vi skal tegne den, så vil dette være en linje som begynner på y lik 2 når x er lik 0. Og så stiger den med 1 på hver gang x øker med 1. Så denne her vil da stige noe slikt. Og da ser vi at når x har blitt 1, så har den stiget til y-verdi lik 3. X lik 2, så er den på y lik 4, og så videre. Et omdreiningslegeme, da tenker vi at vi lar x-aksen være et opphengspunkt, og så roterer vi hele funksjonen rundt x-aksen, slik at den danner et spor. Det her er kanskje enklere å vise i GeoGebra. Her har vi den samme funksjonen. Da ser vi at den begynner i x lik 0, y lik 2, og så stiger den oppover, og når x er lik 4, så er y lik 6. Alle funksjoner ligger jo egentlig i rommet. Det er bare det at når vi plotter de i x-y-aksen, så ligger de i planet som er utspent av x-aksen og y-aksen. Men hvis vi da ser litt på tredje plan, så kan vi tenke oss at denne grafen vår ligger i et plan som ligger i et rommelig koordinatsystem på den måten her sånn. Når vi nå snakket om en rotasjonsakse rundt x-aksen, så kan vi jo se hva vil skje nå hvis vi tar denne her og roterer rundt x-aksen, så merker alle punktene. Da vil vi få noe som ligner på dette her. En lampeskjerm, eller hva man skal kalle det, som ligger i symmetrisk rundt x-aksen. Da ser vi den blå linja som er funksjonen vår. Den er nå rotert rundt x-aksen, og den røde lampeskjermen er da sporene etter funksjonen vår. Og det vi skal se på nå er en måte å finne ut volymet inne i dette legemet da, som er utspent av funksjonen, som er da rotert rundt x-aksen. Så volymet inni denne lampeskjermen er det vi ønsker å finne. La oss gå tilbake til tavlebildet. Og det vi kan se da, når vi roterer denne her rundt x-aksen, det er at funksjonen vår, den fungerer på den måten at hvis jeg setter inn for eksempel f av 3 i funksjonen, ja, så får jeg funksjonsverdien i dette punktet her sånn. Og det er jo i dette tilfellet 5. Og det kan jeg gjøre for et hvilket som helst punkt. Jeg kan jo sette inn x lik 2 i funksjonen, og da ser vi at vi får funksjonsverdien her, den er 4. Alle disse funksjonsverdiene kan vi tenke på som radiuser, som funksjon av x, i et tenkt legeme. Tenk litt tilbake på denne eggedeleren vi så i videoen om
volumet av en kule. Der hadde vi masse sånne skiver. Og her er jo hver funksjonsverdi radiusen av en slik skive. Og hvis vi da skal regne ut arealet av en slik skive, så prøv å tegne det sånn. Hvis vi da skal finne arealet av hver enkelt slik skive, så vet vi at det er jo pi r, men r er jo en funksjon av x i annen. Så pi r som funksjon av x i annen vil da være arealet av en slik vilkårlig skive. Og hvis det eneste vi trenger å gjøre da, er å summere opp alle disse småskivene i omdreiningslegemet vårt, og da får vi det generelle uttrykket for volumet av et omdreiningslegeme. Og det er kanskje, som vi husker fra formelen for volumet av en kule, et integral, hvor vi da går fra den ene grensa, x1, til den øvre grensa, x2. Og det er jo da arealet som funksjon av x dx. Og det er nettopp det uttrykket vi har her. Hvis vi skriver det om igjen, så er jo dette integralet av med grensene x1 til x2 av pi ganget r som funksjon av x, og r som funksjon av x er jo rett og slett bare funksjonsverdien. Så skal dette oppes i annen, for det blir jo pi r i annen. Men dette funksjonsverdien, det må vi huske, dette er jo rett og slett bare radiusen til hver av disse skivene, dx. Og her setter vi konstanten pi på utsiden. Da har vi et fint uttrykk til slutt. Pi ganget det bestemte integralet med grensene fra x1 til x2 av f av x i annen dx, slik. Så hvis vi tar en vilkårlig funksjon og roterer den rundt x-aksen, så kan vi altså finne volumet inne i det legeme som da utspennes av funksjonen ved å ta pi og gange med det bestemte integralet av f av x i annen med da disse grensene. Så det er en ganske enkel måte å finne ut volumet av egentlig ganske kompliserte figurer.